du som skal stille spørsmål, eller skal jeg bare si ting? Skal jeg prate til deg, eller skal jeg prate til kamera? Jeg bør fortelle, rett og slett bare. Ja. Blir det ikke veldig rart om jeg prater til deg? Hvis det ikke, det blir rart. Nei, det blir helt riktig. Jeg tror det blir riktig. Nå starter vi fra begynnelsen. Vi har nettopp vært på, nettopp. Jeg lurer på om vi burde gå ut. Vi har nettopp hatt siste bandøving før vi skal I studio I Ocean Sound Recordings på Giske. Der står bilen fullastet med instrumenter. Regnet øser ned. Forrige gang vi lagde en plata, så hadde vi øvd inn hver eneste like tone, hver eneste like trommeslag, og bare gikk inn I studio med hovene hevet og var så klar. Og nå aner vi ikke hva som kommer til å skje. Vi skal være I Giske I 10 dager. Jeg og Benne. Studioet ligger ute på et ness, 2 meter fra havet. Vi skal spille inn plata på den gamle mikseren som vi brukte å spille inn OK Computer I 1997 eller noe sånt. Alt kan gå så rett til helvete, men det kan bli så jævlig artig også. Si noe da, vi skal på tur. Ja, vi skal på tur, det skal bli sinnssykt bra, så neste skiva bare fucking great. Yeah. Det alltid alle muligheter å åpne.